Hei, liker du sushi? Ikke? Ja, det spillet jeg handler for noen sushi, og samtidig ikke. Dette er spillet av Reina Knitsia, og det heter Shusisok and Gokulvok. Hva noen det betyr, jeg har faktisk ikke sjekket det opp. Men, sjekk det ut. Shusisok im Gokulvok, og ikke am Gokulvok, som jeg sa først. Dette er da et spill, Reina Knitsia, som vi ser her. Åh, har du sett det her før? Ja, mulig. Hvis du har spilt Hekmek, så ser du at det her er helt like type brikker, kanskje tynnere, med pluss tegn på toppen, og kanskje en makk eller en sushi her. Men, terningene er litt annerledes da. I stedet for makk og tall, så finner du rotten sushi, god sushi, og spisepinner av to typer. Så det er blå der også. Brikkerne legges ut sånn som dette her, helt tilfeldig rekkefølge da, men med sushi på en rad og rotten sushi på en annen rad. Så det er viktig å bli enig om hva som er venstre og høyre, for det skal telles antall rader bortover. Det man skal gjøre, det er å få tak i plusspoeng selvfølgelig. Men et plusspoeng alene er ikke verdt noen ting, med mindre du har minuspoeng. Der kommer Knitsia i bildet, vet du, med minuspoeng og plusspoeng. Så hvis jeg har hatt dette paret da, så er det 3 minus 2, 1 poeng. Men hvis jeg er heldig nok til å få for eksempel den sammen med den, så har du 5 poeng. Det er jo mye bedre det. Men hvordan funker det? Jo, nå må jeg vise. Man har 3 kast med disse 5 terningene. Du ser symbolet her. Det representerer disse plusstegnene. Rotten sushi, det er disse. Og så har man spisepinner av to typer farger, blå og rød. Det vil si at man kan stjele tilsvarende farge fra en motspiller, hvis man får 3 stykker av dem. Så, hvordan får man disse brikkene? Det gjør man. Kaster 5 sånne. Det ser man. Nå har jeg 3 sushi. 3 sushi. Da kan jeg ta 1, 2, 3. Jeg kan ta den med disse 3 sushiene. Jeg kan ikke ta den eller den, eller den. Jeg må velge å ta den. Jeg har veldig lyst på den. Så da velger jeg å beholde 2 av de, og kaste resten på nytt igjen. Nå ser vi. Fikk jeg nok en sushi. Det vil jeg ikke ha, for da fikk jeg en fremdeles nummer 4 da. Så da kan jeg ta, jeg må ta vare på minst 1 da. Sånn. Så håper jeg ikke får sushi igjen. Det er siste kastet mitt. Da, da fikk jeg sushi igjen. Da tar jeg den. Da har jeg tilsynelatende 4 poeng. Men, jeg kan ikke få poeng med mindre har minus. Og den går da dit. Så nå er det da 1 der. Jeg kan egentlig skytte til venstre. Så er det neste spillet sin tur. Så nå har jeg samlet de plusspoengene på denne bunka, og minuspoeng på denne bunka. Det er viktig å ikke endre rekkefølgen her, for de skal, det som er øverst her betyr noe. Alle minuspoeng, se her, som er til overs, den går over der, de gjelder. Alle plusspoeng, hvis jeg har hatt, la oss si, jeg har hatt sånn, så kan jeg bare strøke de to øverste her, fordi de betyr ingenting. Alle plusspoeng som ligger på toppen, over minuspoeng, de betyr ingenting. Alle minuspoeng, de betyr noe, selvfølgelig. Så foreløpig nå så har jeg minus 4 poeng, pluss eventuelle poeng jeg kan ha under her. Nå fikk jeg tilfeldigvis 3 sånn blå spisepinner på disse terningene. Se her. Tilfeldigvis. Og da husk, da kan jeg stjele en av de øverste. Men hvis jeg hadde hatt 4 blå spisepinner, så kan jeg velge hvilket tall jeg vil stjele på. Så 5-er er jo veldig fristende, men jeg vet at han her kan ha en 6-er der nede. Og jeg tror det var den nest nederste brikken. Så da sier jeg, du, jeg vil ha den nest nederste brikken din. Ok? Det blir den i midten da. Nei, se der du. Det var 1 poeng. Ja, ja. Sånn kan det gå. Der lå 6-eren nederst. Spillet går sånn, helt til alle brikkene er tatt. Og da teller vi. Da tar vi alle mine. Legger bort så. Alle overflødige brikker, hvis det er plusspoeng, de går ut. Hvis det er minuspoeng, så ligges de. Så nå er det minus 4, minus 2 og minus 3. Ok. Den går mot den, den. Og den går mot den. Og da har vi 2. Da er minus 1 poeng. Det er jo ikke det beste. Men spillet handler om å trille terninger. 3 stykker. 3 kast. Få sushi. Få rotten sushi. Stjele sushi. Stjele rotten sushi. Og vinne. Få mest poeng. Det som er kult da, det er med stjelinger og sånt. Du er aldri trygg. Så du kan med lønne seg og så drekke disse høye tallene dine, jeg sier det var sånn, med en ener. Men som i sted så fikk jeg 4 blå, og sier at jo, jeg vil ha den nederste. Og den nederste, det var en 6-er. Det var synd. Og det er sånn veldig plagefaktor i dette spillet.
Men du må helt til tenke, du har tre kast, og du kan beholde minst en, eller så mange du vil, og hvilken type terning du vil. Og det er det som gjør spillet kult, det er litt taktisk, og det er mye flaks selvfølgelig, og du er aldri trygg. Spillet funker best med fire eller mer, tror jeg. Tre funker for så vidt greit det også, men det er gøy hvis det er fire. To, ikke for tre. Jeg tror ikke det støtter stor heller. To til fem spillere tar ca. 20 minutter, ja, litt mindre egentlig, og 8 pluss. Yes, det var Sushi Dog in Gokkelvokk av Reine Kvitsida. Dette er et artig spill, jeg må si det. Det er fin filler, fin slutter, og det er litt morsomt å spille. Selv om det er terninger, så er det litt at det ikke er det. Du må faktisk se på hvilke andre spillene har, og velge hvilken spiller du skal velge av de. Så dette er en fin anbefaling. Hvis du liker Hackmack, så vil du i hvert fall like dette her. Og jeg tror jeg vil foretrekke dette over Hackmack. Hackmack er lett å forklare, men jeg synes dette er litt gøyere. Tematisk, jeg vet ikke, er det bra å ha minus-sushi? Altså, hvilke restauranter serverer dårlig sushi i det hele tatt? Er det ikke å kaste de? Det er jo opp til meg. Men sånn er det med tema og knitsida, det passer ikke alltid godt ihop. Men hvem bryr seg egentlig så lenge spillet er bra?